Ja. Oh! Yeah. Oh! So number 5 with the best personal record of all of these guys, 83-93, Pavel Hajek. 83-93, Pavel Hajek. Her kommer Sovre. Sondre Guttormsen from Norway. His brother Simon went out a little earlier. Simon won the national championships last year, the younger of the two, but he's the one still in here tonight. 580. Oh, that's good. Well, he took a risk. He passed at 570. I've had first time clearances at 40 and 60. Watching what was going on around, saw Lillefoss, you just saw a little earlier, third attempt. His young teammate going clear at 570. So he had sat that height out, comes in, first time clearance at 580. Lillefosse. Nesten det for Sondre. Han får det nesten til å stemme på 5,86. Der er så nærme med å sette en ny norsk rekord med 1 centimeter, og det viser jo at han definitivt har potensialet til å hoppe de høydene der, Bjørn. Ja da, Sondre forbereder seg grundig og ordentlig alltid, og har fått vært relativt skadefri over en viss stund nå, og da viser han fram potensialet sitt. Vi har 2 over 85, det er ganske... Han satt i forrige uke i Bergen.